en liten film, sånn at vi vet hva vi snakker om. Jeg setter den på nå. Har du fått den? Jeg har fått den. Toppen, heter den. Så når det er ferdig å ribbe, så brenner det her dunet. Det brenner vekk i bål sånn. Rundt hele. Så går de her fine. Du får den vekk, ja. Det her hadde vært bra til pute og sånn. Ja. Men vi tar ikke vare på det. Før hadde vi tatt vare på det. I eldre dager, har jeg hørt. Jeg bruker kutt der, vingene vekk. Fotene, dem er med. Dem tar jeg sammen sånn her. I gryta. Koker i 3 timer, så er det mat. Og ingen tilbehør, kun fettet som kommer fra fuglen flytt opp. Det bruker vi. Ingen tilbehør? Ikke potet engang? Nei. Hvorfor ikke? Kanskje en pils. Ja. Sånn. Hallo, nu aloin vähän Lodden hommiko meidän lähes. No, että mi pahtakade ko Lodden muudusi juurtakitta. No, että tämän valtan ja attan det saani viita sepput KLD. Varsågod. Hallo, kan jeg bruke den? Virker den nå? Hallo, ja, oi, yes. Vil ønske velkommen til dette seminaret om vårjakt på ender. Mitt navn er Torbjørn Lange, jeg er avdelingsdirektør i Klima- og Miljødepartementet, og har da ansvaret for denne prosessen knyttet til forskrift om vårjakt på ender. Det skulle være statssekretær Alexander Øren Hehn fra Klima- og Miljødepartementet som skulle være her i dag. Men han måtte dessverre dra hjem tidligere enn planlagt på grunn av en begravelse. Men jeg skulle hilse fra han og si at han har hatt veldig gode møter i dag. Både opplysende og konkrete. Som både da med Sametinget. Da må jeg bare se på jukselappen min her. Med Sametinget og med Kautokeino kommune. Også hatt møte med Samisk Utmarksforening og Boari. Vi er nå i en situasjon hvor denne forskriften om vårjakt på ender, den har en varighet som er tidsavgrenset. Den varer til og med 2022. Så nå er vi da i en prosess hvor vi skal vurdere om den forskriften skal videreføres og hvilket omfang den da skal ha. Og dette møtet her i dag, det markerer egentlig oppstarten på denne prosessen. Og jeg må også da innledningsvis og avslutningsvis i min innledning takke kommunen for veldig godt samarbeid i planleggingen av dette seminaret, folkemøtet, og at dere stiller opp så mye som dere gjør, og også at vi skal få bli tatt med på en befaring i det aktuelle området i morgen. Så takk skal dere ha for det. Var det da ordføreren skulle få ordet? Takk. Før jeg sier noe mer, så sier jeg noe på norsk. Og det er litt beklagelig at du bruker begrepet vårjakt. Det er ikke det er snakk om her. På norsk så kan det vel oversettes til vår vinterjakt. Vi jakter ikke om våren. Da er det hekketid på fugl.
Puoluspuhtin tjohkimi puhkaja tällä teko puhkaja tiihtäpettällä lauttama pirraa saakka ja teko son jo alkahian tjohkimade lokaja siis se ulmil kähtseli tänne ordnika tämmin arpiviirulla slottema oitstan kuului kosami haaliyhtymytän teki kosami oivillit takalka lähti missä elämässä lopalla slotten logieki ja tämän uutelle lämmäs kähtsälän ornikat muhtinjakit. Taht mille lämmäs tarvitsi tahille teuskikalle tamaimi toutat milotten mimmat kuitenkin spajassatten ja lälotten aloja. Muuta mille lämmäs kertovat olemme kiertähallan ja mille kähtsälän teuski muistelit chalaa tahi lähtää maimi aikuisyhtymet Muhmi toivuut tässä puropun tahti. Tänillä holopun lämmäs nämä kirjoittavat skola lähti. Ja min arbivirru lottemi. Min arbivirru lottemi. Tämä mikä touta huipuuru sieltä mohta lää. Ja mi touta maittajan vuosta haaku. Mi on vuosta lämmäs chalaa haikki. Varra muhtin seis ämpoko. Lysylämäs tarpu. Mun inäkköön på tatsten birra, mun arvin taas hallu, kun on pohtit hommat, hivalsaani. Tuossa muistui tänä toppelemista, että mille lautakotti Aasaheimme suokastivras, mille parakan taina aasin, taina ulu, mille mikä hollu tasa kosmiaan läht, ja viitasi parakuu kalkaa tahkivuutta raportta pidson topäytnällä kiihailiita valtan tai sahtan valtan, mutta tiedä kauan, mä itse suohkana ruhtu siittyyn. Lapseikon kiihtit departemanga kollette valtan aikki pohtiikki ja tämä millä koi munhe ovas tällä tänäsi iätsä piut johkima suohkanin. Takaril tahpahuon outelta tanassis. Mun on parakan lotten asin tarreiskol nalkan politiikki ja tällä opamaanka ja aiki. Mun on lämmäs eskuus lakan johkimin, mutta tällä aalahin nuomille hietsä tällä rohkalle päässä volki johkimin. Ja läntyyskin kullaan vihku maihmin pirraa, kun mi lottet. Mun mie lotti kidaat. Mi lotti kidaas talviin. Joo, ja millainen viitase, että on saani miljoodirektoraatteja, kalkaa nämä ornika piramuistelit. God kveld alle sammen. Mitt navn er Knut Morten Vangen. Jeg er seksjonsleder i Miljødirektoratet og skal si litt om dagens ordning for kvoteregulert jakt på ender. Som departementet og ordføreren var inne på, så er jo tema for seminaret i dag er jo mer veien videre og hva som skal skje i den perioden vi går inn i fra 2023. Men litt for å ha et lite bakteppe i forhold til hva vi skal diskutere, så skal jeg gå fort gjennom hva som er dagens ordning, og også litt fellingsstatistikk fra den siste perioden. Det har fra midten av 90-tallet vært ulike forsøksordninger og midlertidige forskrifter knyttet til denne jaktformen. Og den forskriften vi har i dag om kvoteregulert vårjakt på ender, den går fra perioden 2013 og fram til og med 2022. Så har det også historisk sett vært jakta på ulike arter, også med ulike kvotestørrelser. Det som er dagens forskrift, det er at det kun er tillatt å felle hannfugl av artene stokkan, toppan og silan, og totalt 150 ender per år. Så er det da fastsatt en jakttid på 10 dager innenfor et definert tidsrom fra 15. mai til 10. juli.
der det da en nærmere fastsetting av en detaljert jakttid av kommunen i forkant av sesongen. Og så det på samme måte som for annen type jakt, så det også krav om jegeravgiftskort og jaktkort, og også da ulik type rapportering som for annen ordinær jakt. Og så det viktig å sette dette også inn i en sammenheng med den ordinære jakta som vi har på andre arter også i Norge, og utgangspunktet for all jakt at det skal være et høstningsverdig overskudd. Det naturmangfoldlovens paragraf 16 som definerer det grunnlaget for jakt i Norge, der det heter at for å tillate jakt, så skal det være et høstingsverdig overskudd. Og måten vi regulerer det på når det gjelder jakt og fangst i Norge, det at vi hvert 6. år går gjennom jakt- og fangsttidene og gjør nødvendige justeringer. Da de justeringene basert på jakt- og fellingsstatistikk fra siste periode, og også oppdaterte bestandsestimater og utvikling i bestandene. Siste runde i forhold til det hadde vi i 2021-2022, der vi fastsatte da nye jakttider for perioden 2022 til 2028. Og da det sånn at vi går gjennom hele da den lista med de jaktbare artene, og vurderer som sagt fellingsstatistikk, bestandssituasjon og så videre. Og noen arter vil da komme inn på lista som nye jaktbare arter, mens andre vil bli tatt ut. Så det her et system som da man går gjennom hvert 6. år. Og de siste 30 årene så det vel 7 arter som tatt ut som jaktbare arter grunnet negative bestandsendringer over tid. Det vil da være arter som ikke tilfredsstiller det grunnleggende kriteriet om at det finnes et høstingsverdig overskudd å jakte på. Hvis vi ser litt på den statistikken som vi har fått inn fra den vårjakta som vi har her oppe, så det her tall fra 2007 og frem til i dag, frem til 2022. Ser vi at det noen brudd i disse linjene på grunn av manglende data, og som det fremkommer, og som dere kjent med, så det også små kvoter og små tall vi snakker om her. Men hvis vi ser på figuren her, så ser vi da statistikk for Stokkan, Silan, Toppan og Havelle. Det var jo tillatt jakt på alle disse artene i den første delen av perioden, mens det da i siste periode fra 2013 kun åpnet for jakt på Stokkan, Silan og Toppan. Kanskje litt vanskelig å se fargen på grafene her, men det jo Toppan som det felles mest av, og så har du da Silan og Stokkan. Men som sagt, små tall, og det jo basert da på de rapporterte dataene fra vårjakta. Så det også rapportert inn ordinær jaktstatistikk fra Kautokeino kommune. Det jo Statistisk sentralbyrå som leverer jaktstatistikken på alle arter i Norge. Det gjennom den ordinære rapportering fra jeger. Og det her viser antall ender skutt per jaktsesong under ordinær jakt i Kautokeino kommune, basert på jegernes egne data. Og her ser vi også tall fra 2009. Vi ser utviklingen for de ulike artene, der det også da fremkommer at fra 2017 ikke jakt på havelle. Den ble jo tatt ut som jaktbar art på grunn av bestandsnedgang, og ikke jakt på den arten fra 2017, da, fra den jakttidsperioden som startet da.
Eller så ser vi utvikling på de andre artene, og en negativ utvikling også i fellingstall på de andre artene, slik det fremkommer av oversikten her. De her statistikkene og oversiktene vil dere også finne igjen i rapporten fra Vitenskapskomiteen for mat og miljø når de skal legge fram sin rapport i løpet av november, som vil være noe av grunnlaget for den anbefalingen som de kommer med. Men det her er jo tall som er tilgjengelige gjennom ordinær jaktstatistikk og gjennom den rapporteringen som har skjedd gjennom kvotejaktordningen. Så det var kort fra vår side om dagens regelverk, forskriften som da hadde gyldighet fram til og med 2022, og kort om jaktstatistikken. Joo, me mannat viitasaput tein lokaldellin. Ja tämmöinen saanien lodden rapporta presenteerit, ja tällä Juhan Hendret, pulujumika tahto. Jaha, både päivi. Tiikalta outo et muun, mutta mun ammalle koitte Johan Hendrik Pylju. Ja mun ikkon Tanhave, mun äski hotell sopman tämä ei mun jutsiken toppuoppa. Ja no tää oli kun tuossa muistele käällä lämmötsen tämän lodden lautuotti smeltä. Ja täällä oli varra, komi alkkimme täällä varra jo kuoktiekin aikin. Ja minä emkoitte tänne ketään ja lodden rapportin, kun jälki puuresta. Vaikka parkan jos juhkipäivä, mutta me koskee parkkaimet. Ja tälle rapportille challuun tarkilli. Missä juttu alkuun challi sammekilli, mutta te mun humaiken koitte mette min tapni oli, että me kannamme olkussa, että tälle puolrahan mi challi hietsä tämän tarkilli. Tän joko sahta sieltä vähän tillfällig joko ohtakka ko jorkalitan tai saitsat liikapuolelle. No tän tihtälä tarkilli. Mun kallistin jos hallinnan saamekilli, mutta mun kuorrasikin tässä tällä puolramussa mi iäjäv pitkä saanit. Ja mutta täällä meitä sahta muistella tällä me jorkoluvun engelsskilli. Takautta meitä engelsskillialta. Ja tämä kielekki mielten lautukotsta, eli munnekin joli hädji. Siellä ei mun työska arbetsjähpi vuosittain ja politiikar. Siellä Line Kallak Michohkalas on jurista. Siellä Maituril on taanoktavuus politiikka ja meitä arbetsjähpi. Ja Vähilevaara laastal, mutta se on byrokraatta ja näitä arbetsjähpi. Ja missä maatses meitä lämmösen onmustas faarussa, se on klämmetytsi ja se on arbetsjähpi. Ja missä lämmösen challi, jähpi challi, liivösmo, ja se on mitt samhusviitter på tarvitsen där får man tämligen namnalassa. No täällä mun täällä Liine ja Liivam heikko pitch autan tämän rapportan, mutta mun inaikko vuosiet näin meitä. Mun puolella rohtulotta luohpakähtsä vasta, mutta se on joka eräm maikkun heikkoon hupmaan. Ja mun saattaa muistella tämän iltsohki, missä mullekin valtaan mieltä karvet usson fihtaka. Mä mun tjäikin taittaa sikä tämän olkaan myös tjohkaimet, mutta staata tjallai. Mutta pääsee louthallatan. Mä oon kiehpas täällä. Itällähän
ollesta lottilähän näitä suuri gramma ja ennen kaikkea tämän vanjimusforskrifter med rahkeet mallas olles pärräsi ja tälle pätsvähtuna niitä jo kohta niin saa tohtakin taakka. Näistä moni intaja sämpö det matten saa niille liivas. Joo, kiihtuu, mutta ähtsäri vähän orennetta masinjaus. Kuulla challan darugille, det meillä mai määrätään, että me hallattaan saamekille. Ja tällä on aina skatjakodat. Går den ikke? Ja, jeg er klar med sånn. Ok, da må satten jo ettergitt. Da kan jeg fortsette her. Mandatet som vi fikk fra kommunestyret, eller kommunestyret sa ikke noe om hva slags mandat vi fikk, men vi fikk mandat fra ordføreren, og den var ganske vid. Kommunestyret sa som sagt ikke noe om mandat, men ordføreren sa at han ønsker at det opprettes et utvalg for tradisjonell vårjakt på ender. Mandat for utvalget er å arbeide for tradisjonell vårjakt på ender, at tradisjonell vårjakt på ender skal bli lovlig. Utvalget har ikke vedtaksmyndighet, men fungerer som et arbeidsutvalg som utreder, lobbyerer og fremmer forslag. Vi har tolket denne først og fremst det at vi skal gjøre en utredning. Og det har vi gjort. I vårt framlegg så kommer vi ikke til å snakke om den enorme kunnskapen som folk her borte har om ender og gjess. Det er en veldig viktig kunnskap, men vi har valgt, siden vi bare har 40 minutter på oss, at vi skal hoppe over den. Og så kan dere som ikke er fra Kautokeino lese det om den kunnskapen i rapporten. Det vi imidlertid skal snakke om, det handler mye om de tradisjonelle etiske retningslinjene som folk har utarbeidet gjennom mange, mange 100 år når det gjelder lodden. Ja, utvalget har valgt, og det sa jo Hans Isak her i sted, at vi har valgt å bruke det samiske begrepet som forteller om det at lodden skjer på vårvinteren, ikke om høsten. Lodden er et begrep som brukes om det som skjer på vårvinteren. Lodden er et substantiv, og for å bruke et verb så sier vi loddet i infinitivsform bare. Så er det et viktig poeng når det gjelder lodden. Det er det at årstidene er ikke det samme her som i sør. Årstidene, vi har faktisk 8 årstider,
Og årstidene, våren for eksempel her, godt og vel 1 til 1,5 måned etter den i sør. Så da når fuglene kommer hit, så det vårvinter, Kidas. Der vi. Altså det enda masse snø, det enda is på vannene, og elva har så smått begynt å gå opp på denne tiden. Som regel så det slik det skjer. Hekkingen her, den skjer først fra midten eller til og med til slutten av mai, og da det de minste endene som starter med hekkingen. Og for de større endene så starter hekkingen fra slutten av mai og faktisk helt frem til juli, begynnelsen av juli. Og hva betyr det for høstjakta igjen? Jo, for høstjakta så betyr det at annene ganske små når den starter, når den lovlige, såkalt lovlige høstjakta starter. Et lite kort historisk blikk. Det det at lodden, det har gitt og gir fortsatt ferskt kjøtt på vårvinteren. Folk her driver ikke med lodden bare for å ha det moro en gang i året. Selvsagt det fint å dra ut og loddet, men uansett så det for å få mat. Lodden også en identitetsbærende praksis, så den betyr mye for Kautokeino-folk. Og det forteller mye om hvem de altså særlig de fastboende samene. Og lodden grunnlaget for det gode livet i Kautokeino. Og det også viktig å ha med seg, for man må huske på det at Kautokeino en liten kommune med få innbyggere, så det viktig at det noe som trekker folk til seg. Og lodden også det som trekker folk til seg. Lodden har tradisjonelt startet cirka fra midten av mai, og så det en dato fra gammel tid at den skal slutte 6. juni. Og hvis i tilfelle bjørkeløvet skulle sprette, så slutter man det da når bjørkeløvet så stort som en fingernegl. Lodden i nordområdene, det faktisk sånn at lodden har vært vanlig over hele Sápmi. Folk i andre nordområder driver også med lodden, som i Kanada, Alaska og en del andre nordlige stater i USA, i Grønland og i Russland. Og det morsomme jo det at i Kanada og Alaska så har de gjennom en egen treaty gjort lodden lovlig for urfolk i de nordlige områdene. Det samme har jo faktisk også Russland gjort for folk i nordlige Sibir. Lodden en gammel praksis i Kautokeino, og den må derfor betraktes som en sedvane. Og sedvanebegrepet kommer Line tilbake til litt senere. Og et utvalg som var nedsatt av daværende fylkesmann i Finnmark. I det utvalget så sier de at på
Borri og chilla gamle samiske ord, og der skriver også dette utvalget: Borri-metoden naturligvis den eldste jaktformen og kan tenkes å ha sine røtter fra veidekulturens tid. Og borri, for dere som ikke vet hva det er en flåte. Man pleier å lage en flåte på kanskje et par kvadratmeter toppen, og så hadde man snarer på. Man hadde mose og gress på den, og så hadde man snarer. Og så kunne man drive med snarefangst på ender. Gidasdalevin på vårvinteren. Og dette var veldig viktig før skytevåpen ble vanlig blant folk her. Og så kommer vi til de tradisjonelle etiske retningslinjene. Jeg har valgt å kalle det at tradisjonelle etiske retningslinjer i denne sammenhengen, for det jo faktisk det. Og jeg skal nevne her noen av de etiske retningslinjene. Det det at man skiller mellom loddenjauri og mannenjauri. Og loddenjauri, det der fuglen ender beiter og hviler før de flyr til mannenjaurit, hvor de hekker. Mannet betyr at de legger egg. Så skal man skal ikke skyte fugler som parer seg eller har startet hekkingen. Og mens fuglen ligger på reir, så skal man ikke forstyrre den. Det var en sånn historie her for noen år siden. Det var et annet utvalg som holdt på med arbeid, og de hadde noen ornitologer som var og jo telte fugler i et område som myndighetene planla å frede. Så gikk de da med sånn tau mellom seg og skremte fuglene opp fra reir. Og det sjokkerte folk her borte veldig når de fortalte om sin arbeidsmetode. Det blir betraktet som fullstendig uetisk. Under hekkingen skal fuglene ha fred, og når andungene vokser opp, så skal de ha fred. Og man skal ikke skyte andunger. Ungene skal få vokse opp i trygge omgivelser. Og det derfor uetisk å jakte om høsten. Så i Kautokeino så ønsker man et forbud mot å jakte ender om høsten. Og Kautokeino-folk, de har aldri drevet med høstjakt på ender i det hele tatt. Det sånn at denne her tanken om at man skal la fuglunger, lam, reinkalver og alt, den har vært at de skal få vokse opp i fred. Den tanken har vært veldig viktig blant samer. Nå har jo man dessverre også begynt å slakte lam om høsten og reinkalver da. Så det ofte snakk om bærekraft. Og jeg vil si det at den måten folk har klart seg på her borte tidligere jo det at man alltid tenker på fremtiden. Hvis jeg tømmer et fiskevann for fisk, så kan jeg ikke fiske der lenger. Eller hvis jeg plukker kart når jeg skal plukke molter, så ødelegger jeg den myra. Så alle de tingene her viktig, og altså handler om å tenke på fremtiden.
Hvordan blir den? Og Birgiopmi, det et veldig fint begrep på samisk faktisk. For det handler egentlig om å kunne klare seg. Og ikke bare økonomisk, men også kunnskapsmessig og ferdighetsmessig. Sosialt og sosialt for å kunne skaffe seg livsutkomme. Og Birgiopmi handler jo nettopp om det å kunne utnytte de fornybare ressursene på en skånsom og bærekraftig måte og ikke overforbruke. Så blant annet når mannen min og jeg vi på fisketur, så sier han, nå stopper vi med å fiske, vi har nok fisk. Vi skal ikke ha mer. Vi skal ikke ta mer enn det vi trenger. Det Kautokeino-folk ønsker seg, det at de kan få lodde slik at det gir familien 1 til 2 middager. Fra Miljødirektoratet så viste de nettopp hvordan folk har, altså hva slags ender det har vært lov å skyte. Og visste du for eksempel at hvis man får bare 1 toppan for eksempel på kvoten, så det sånn at den gir ca. 180 gram kjøtt. Og denne kjøttmengden skal da kunne mette en hel familie. Jeg vet ikke hvem som klarer det, men jeg klarer knapt å mette 1. Så da skjønner man jo det at den kvoteordningen som i dag, den rett og slett et hån mot folk. Takke og syvni ditt. Det takke og syvni ditt unnskyld, jeg må drikke litt vann. En viktig ritual etter at man har spist ferdig. Vi blir lært opp til det at man skal vise takknemlighet, respekt og ydmykhet overfor andre. På samme måte som vi skal vise takknemlighet, respekt og ydmykhet overfor fisken vi tar. Og for de moltemyrene som gir oss molter. Så vi skal takke og velsigne, eller signe Anna. Så derfor så tar folk Anna skjelett og bringer det ut under et tre etter at man har spist. Samtidig så skal man takke og velsigne dem med syvni ditten og be om fortsatt andelykke. Og andelykke, det betyr det at man har hell i lodden. Og syvni ditt, fordi at dette et veldig sentralt begrep for alle som henter seg mat ute i Mehti. Syvni ditt kan oversettes, et samisk religiøst begrep og en samisk praksis. Sjøberg, som har tatt doktorgrad på dette emnet, skriver at dette en hverdagspraksis, ofte utført i kristen sammenheng. Men syvni ditt også et gammelt ord, så akkurat det å syvni ditt har vært vanlig lenge før kristendommen kom til Sápmi. Og syvni ditt handler også om det å ha gode relasjoner til sine omgivelser og til andre aktører.
Det være seg mennesker eller ikke mennesker, som for eksempel vann eller fisk og fugler og trær eller planter. Men det er et stort men i Lodden-sammenhengen. Det er ganske bekymringsverdig at barn og unge risikerer å miste muligheten til å lære seg lodden. Og også de kunnskapene som tilhører lodden, de etiske retningslinjene, det å kunne komme seg frem, for eksempel på et islagt vann med usikker is, med del råker rundt omkring, eller i en flomstor elv med isflak rennende rundt. De kan også risikere at de ikke lærer å kjenne igjen fuglene, eller de mister sjansen til å lære å bygge en chilla og plassere den riktig i forhold til vannet, til været og vinden, og dens betydningen for lodden den dagen. Det er mange foreldre i Kautokeino som kvier seg for å ta ungene sine med for å loddet. Og det er av den enkle grunn at folk opplever seg både kriminalisert og stigmatisert. Og årsaken til denne stigmatiseringen, og jeg ser det er en del fra SNO her, årsaken til den stigmatiseringen er at de opplever seg overvåket, og ganske nitidig overvåket, selv om man aldri så mye følger loven. Dessverre. I Ævir i 2020, 11. juni, så sier en ansatt fra SNO: det er nifst å se at i Kautokeino er det bare lovbrudd blant loddegjenget. Jeg har aldri vært med på noen kontroll der det har vært jegere som ikke har brutt loven som gjelder for lodden, sier han. Og det er mange flere opplevelser folk har. Og i tillegg til det så har jeg også sett et intervju i en avis, og den avisreferansen har jeg ikke her. Den kan jeg fort finne hvis det skulle være nødvendig. Men den samme SNO-talsmannen mente at man skulle slutte med lodden. Folk som driver med lodden, opplever det at i det øyeblikket man setter seg i en chilla, så er man kriminelle. Og det er en vond følelse, og det er ganske vondt å føle seg stigmatisert. Og det er nettopp derfor folk velger å ikke ta ungene sine med. Og selv om ungene kunne lært masse i et fellesskap ved chillaen, så får de ikke den anledningen. De lærer ikke de verdiene som er knyttet til det å vandre i Mehtsi. De lærer ikke blant annet det å kanskje til og med det å tenne et bål. Så enkelt. Og det synes jeg er ganske sånn
sårt å tenke på. Og det er viktig det at en tradisjonell praksis skal kunne overføres fra generasjon til neste. Så har vi også lagt merke til det at det har blant flere, og blant annet fra Norsk Ornitologisk Forening, da de kom med en uttalelse om lodden i 2013, om forslag til forskrift om lodden i 2013, så sier de: NOF reagerer svært negativt på Miljøverndepartementets ønsker om å prioritere tiltak for å videreføre tradisjoner som medfører stor risiko for tap av naturmangfold, uten at det kan dokumenteres at tiltaket virker etter hensikten. Ja, hadde folk i Kautokeino hatt den makta som til å liksom kunne regulere andebestanden i Norge og i verden, så skulle vi gjerne sagt ja takk. Det vil vi gjerne ha. Men slik er jo ikke verden. Tap av naturmangfold er noe som folk i Kautokeino ikke kan kontrollere eller påvirke. Det vi vet er at i de nordlige områdene enda finnes arealer som ikke er ødelagt av gruvedrift, veier, vindmøller, flyplasser, fabrikker, etc. Så vi er heldige sånn sett. Og det er viktig å beholde denne naturen som vi har rundt oss. Men det som påvirker andebestanden er for eksempel høstjakta. Sesongen 2019 og 2020, da ble det skutt over 38 000 ender og gjess i Norge, hvorav 150 i Kautokeino. Så er det forurensning, oljesøl og plast. Jeg er ikke kjent hvor mange ender og gjess som dør på grunn av disse, men man vurderer antallet som svært høyt. Dessverre. Og med plast, jeg så et TV-program for noen år siden om ender og sjøfugl og plast, så viser det seg det at fugl spiser denne plasten, og endene dør av plasten. Men de som ikke dør, de mister formeringsevnen. Og dessuten så er det heller ikke kjent hvilke langtidsvirkninger oljesøl har på ender. Så er det dette med utbygginger. Utbygginger tar faktisk livet av fugler også. Som vindmøller, monstermaster, oljeinstallasjoner og flyplasser, for å nevne noe. Og det som også er bekymringsverdig, er det at det også pågår utbygginger i våtmarker. Noe som fratar ender og gjess hardt tiltrengt hvile- og beiteområder, og kanskje til og med overvintringsområder. Predatorer har økt betraktelig de siste 20 årene, og det kan jo sikkert du som er i reindrifta fortelle mye om. Men det stemmer. Vi har en stor økning av ørn. Vi har til og med sett når ørna tar ender.
og også svaner. Fjellvåg, hønsehaug, spurvehaug, valk og ravn. Som det også har blitt ganske mye mer av i løpet av den siste tida. Rev, mink, jerv, gaupe og bjørn. Det er også en økt bestand. Og jeg leste i den samiske avisa Aur her at rundt Karasjok, ikke så langt ifra der folk bor, er ca. 36 bjørner. Så alle disse dyrene forsyner seg godt av både voksne fugler, egg og unger. Og gjetta tar også unger. Det har også blitt observert her. Og havfiske, det vil si trålerne, det er også x antall fugler som omkommer årlig. Det er dette som Miljødirektoratet og departementet deres burde bekymre dere for. Det er det som er ganske ille, at det er dit fuglene forsvinner. Så skal jeg si noen ord om som jeg ikke kom til å, altså jeg skrev ikke det faktisk, det var jo jeg som jeg skrev mesteparten av denne utredningen, men det skulle jeg egentlig ha skrevet, fordi jeg ser det som veldig viktig. Altså, hva betyr det å bli fratatt tradisjonelle praksiser? Et folks tradisjonelle praksiser. Noen ville kanskje tenke seg det at det er også en form for fornorskning. Og andre godt, og egentlig så har jeg mest lyst til å kalle dette for koloniseringen av samer og samiske områder. Og den skjer på mange måter, koloniseringen. Dessverre skjer det alt for ofte med vidåpne øyne fra myndighetenes side. Dessverre. Koloniseringen skjer ikke bare i form av det å bli fratatt det samiske språket, men også gjennom det at samer blir fratatt mulighetene til å utøve sine tradisjonelle praksiser. Og det opplever jo reindrift også ganske hardt. Det er på tide at myndighetene innser at verden ikke bare er den verden de lever i selv. Det eksisterer også en verden der vi lever. En verden som er annerledes enn myndighetenes verden, men dog en verden som er viktig og reell for det folket som lever der. Vi er ikke interessert i å påtvinge andre vår verden. Det vi vil, det er å få lov til å leve i fred i vår livsverden. Og så skal Line fortsette. Ja, det høres bra. Det er ikke sånn at jeg roper i mikrofonen.
Jeg heter Line Karlak og har vært med i det her Lodden-utvalget, eller Buljo-utvalget, som jeg liker å kalle det. Jeg har hatt ansvaret for denne rettslige biten, og det er jo ofte sånn at når det kommer til samiske praksiser, så må vi være flinke å argumentere rettslig for at vi skal få videreføre vår kultur. Det er dessverre ikke sånn at det gjøres automatisk fra beslutningsmyndighetens sin side. Og det er spesielt 3 ting jeg tenker at jeg ønsker å fremheve i denne sammenhengen, og det er for det første retten til å få utøve og videreføre selve praksisen lodden. For det andre retten til å delta i utformingen og reguleringen av lodden. Og det tredje er noe som ikke er så satt i system i Norge. Det er statens plikt til å ivareta og videreføre en bærekraftig lodden som del i ivaretakelsen av et biologisk mangfold. Jeg har ikke så mange minutter, så jeg må rase litt fort igjennom. Det at lodden er en samisk sedvane i rettslig forstand, og dermed nyter beskyttelse både i grunnloven, i nasjonal lovgivning og i internasjonal urfolksrett, det er det ingen tvil om. Det er bekreftet i de flere rettssakene som har vært, hvor lodden har vært gjenstand for domstolen. Det er også lagt til grunn i flere lovutvalg, og det er også den forståelsen som ligger til grunn for den gjeldende forskriften, som nå skal erstattes av en ny form for regulering. Allerede fra 1950 så kom det formelle krav fra befolkningen her i Kautokeino om at man ønsker tillatelse til lodden. Og siden den gang så har de forskjellige kommunestyrene gjennom tiden, viltnemnden i kommunen gjennom tiden, krevd at lodden skal gjøres til en lovlig jaktform. Og det vitner jo om at, ikke bare om at lodden er en sedvane, men også at det er en høyt verdsatt sedvane og en viktig sedvane her lokalt. Det vitner også om folk sin kollektive og uavbrutte rettsforståelse, at man anser det som en rett man har, basert på alderstidsbruk og sedvanerett. Og hva er innholdet i denne sedvaneretten? Det er jo som sedvanerett ellers. Retten gjenspeiler den bruken man har, altså den praksisen man har gjennomført gjennom tida som ligger til grunn for den retten, altså selve lodden, tradisjonell form for lodden. Hverken mer eller mindre. Tradisjonell utøving av lodden, men med rom for modernisering, selvfølgelig. Og i og med at det er en sånn rettighet, så er den eneste adgangen myndighetene har til å innskrenke en sånn rettighet. Det er ressurshensyn. Og det skal vi litt tilbake til. Liv har allerede vært inne på noe veldig, veldig viktig i den sammenheng. Kun der ressursen, altså de ulike fuglebestandene, tilsier det, så kan lodden innskrenkes, men der er flere vilkår for det kanskje. Altså en rettighetsbasert lodden. Så hvordan regulerer man da en sedvane? Det er jo sånn her i Norge at det er reguleringsmyndigheten sitt ansvar å regulere bærekraftig. Det betyr at det også er reguleringsmyndigheten sitt ansvar å utforme de her reguleringene på en sånn måte at man ivaretar sedvanen i sin tradisjonelle form. Så dermed må reguleringen, forskrift, eller hva det nå blir i neste omgang, må ta høyde for metodene, de tradisjonelle metodene i lodden. Hvilken årstid lodden tradisjonelt foregår, hvilke områder man driver med lodden, hvilken type fugl man får felle, og så videre.
Ja, sånn at reguleringene må i realitet ikke innebære at man utøver lodden i strid med sedvanen. At reguleringene medfører for eksempel at man må drive med lodden til andre årstider. Ja, felle andre arter enn man tradisjonelt feller og så videre. Og så må reguleringen sikre videreføring av lodden til de kommende generasjonene. Det at barna har en rett, samiske barn har en rett til å lære og videreføre lodden til kommende generasjoner er en veldig sentral rett i denne sedvaneretten. For å få det til, så kreves forutsigbarhet, altså ikke midlertidige ordninger. Og det må være attraktive ordninger. Og en annen side ved det er jo selvfølgelig at denne tradisjonen må avkriminaliseres. Man må bekjempe det stigmaet som er i storsamfunnet rundt oss. Og det gjør man først og fremst gjennom tydelige reguleringer, da. At det tydeliggjøres at dette er en lovlig praksis. Og det at det er en sedvanerettslig praksis, det er jo i norsk rett et selvstendig rettsgrunnlag. Det betyr at man trenger ikke en lovhjemmel, man trenger ikke å gis lov gjennom, altså tillatelse gjennom lov eller forskrift i utgangspunktet til å ha rett til å drive med lodden. Det at det er en sedvanerett, det er et selvstendig rettsgrunnlag. Og så har vi jo et forvaltningssystem som gjør det sånn at man freder all mulig jakt, og så gir man tillatelse. Men her må man altså være obs på at lodden har et selvstendig rettsgrunnlag. Og i tillegg til å være en sedvanerettslig praksis, så har denne sedvanen i kraft av å være en urfolkspraksis, en samisk praksis, altså en ekstra dimensjon med beskyttelse, både i norsk grunnlov og i internasjonal urfolksrett. Og hvorfor er det en sånn særlig beskyttelse i internasjonal urfolksrett? Det er fordi at urfolks i denne sammenhengen samene, sin kulturoverlevelse, videreføring av språk og kultur, det er veldig nært knyttet til landområdene, naturbruk og til tradisjonelle praksiser, typisk lodden. Så det er grunnlaget til at både nasjonal og internasjonal lovgivning fokuserer på samene sin rett til naturbruk og tradisjonelle praksiser, og i denne sammenhengen lodden, som er veldig viktig her hvor vi er nå i denne kommunen. Som sagt så skjerper den dimensjonen internasjonal urfolksrett kravet til, altså innskrenke den muligheten reguleringsmyndigheten har til å innskrenke lodden gjennom forskrift eller forbud eller hva det måtte være. Så kort sagt innebærer det at før man kan innskrenke lodden, så må andre mulige tiltak iverksettes og gjennomføres. Det som Liv var inne på i sted. Så rettighetshaverne, altså de som driver med lodden i Kautokeino, kan ikke reguleres på samme måte som andre jegere eller interessegrupper ellers i Norge. Og i en situasjon der fuglebestandene er svekket, så må man altså innskrenke andre sin jakt før man innskrenker en rettighetsgruppe sin jakt. For eksempel de som jakter om høsten, som ikke tilhører en rettighetsgruppe. Det er ikke en rettighetsbasert jakt med beskyttelse i internasjonal urfolksrett. Så igjen, kun ressurshensyn kan danne grunnlag for innskrenking i en sånn rettighetsbasert lodden. Så all den tid annen jakt på de samme bestandene tillates, eller dersom andre tiltak for ivaretakelse av de her fuglebestandene, en bærekraftig fuglbestand, ikke gjennomføres, så vil en inngripende innskrenking i rettighetsbasert lodden
faktisk være urettmessig. Det vil være i strid med de forpliktelsene staten har til å ivareta lodden. Og i forlengelsen av den rettigheten da, til å utøve lodden, så har man en selvbestemmelsesrett. Det er en annen side av selve retten til å drive med lodden. Den selvbestemmelsesretten kan også være en rett til medbestemmelse eller deltakelse i utformingen av reguleringer. Og det å videreføre en tradisjon, det forutsetter jo at de som er tradisjonsbærere, loddejegit, er med i utformingen av reguleringen. Ellers går det jo ikke an å ivareta tradisjonell lodden. Sånn at offentlige reguleringer er jo ikke i seg selv. Det er ikke et brudd eller i konflikt med denne retten til lodden at man har reguleringer, offentlige reguleringer. Det kan jo være med på å beskytte lodden gjennom bærekraftig forvaltning, ikke sant? Det er jo ingen motstrid mellom bærekraftig forvaltning og videreføring av lodden. Men dersom man ikke viderefører den tradisjonelle lodden, så vil de her reguleringen innebære et brudd. Og også dersom manglende medbestemmelse og deltakelse foreligger, da, hvis man ikke har tatt loddejegit, altså de lokale tradisjonsbærerne, med på utformingen av reguleringen. Så det siste punktet som jeg nevnte, som ikke er så veldig satt i system, det er at FN har sagt at dersom man globalt, og dersom statene, både nasjonalt og regionalt, skal kunne gjøre en god nok forvaltning av fornybare ressurser, så er man avhengig av urfolks og andre lokalbefolkninger sin tradisjonelle kunnskap om natur rundt seg. FN sier at urfolks kunnskap er unik og kan ikke erstattes med vitenskapelig forskningsbasert kunnskap. Så derfor har statene, samtlige stater egentlig nesten i verden, forpliktet seg til å bruke tradisjonell kunnskap, altså i denne sammenhengen loddejegit, hva jeg skal kalle det på norsk, loddejegit, de som jakter, de som utøver lodden, forpliktet til å ta dem med, både i utarbeidelsen av kunnskapsgrunnlaget og alle de beslutningene som tas rundt lodden. Som det står i alle ledd, i alle beslutninger som tas, i alle ledd som berører naturressurser. Og som ledd i det å skulle kunne bruke den tradisjonelle kunnskapen også i fremtiden, så må man også ivareta de praksisene hvor kunnskapen lever. Hvis praksisen ulovliggjøres, hvis praksisen avbrytes eller dør ut, så vil heller ikke den kunnskapen videreføres for fremtiden. Så her er det flere dimensjoner. Og lodden er jo en sånn praksis man også etter denne FNs konvensjon om biologisk mangfold skal ivareta. Og med denne kunnskapen som de som utøver lodden har om sitt lokale økosystem, så har man en unik kompetanse til å se de endringene som skjer i området, naturen, klima, særlig nå når man forbereder seg på klimaendringer. Loddejegit har en helt unik kompetanse til å observere det lokale økosystemet, balansen, utviklingen i balansen mellom ulike arter i det lokale økosystemet, predatorer, fugl, rovdyr og så videre. Så for at det skal lykkes, at Norge skal gjennom sine delegerte myndigheter ivareta og følge opp sine forpliktelser, så er det viktig at det ikke skjer et brudd i den praksisen. For eksempel hvis man gjør det ulovlig, at man ikke tillater
at lodden videreføres i en periode. Da vil flere generasjoners kunnskapssystem gå tapt. Ja. Tror jeg Liv skulle si noen ord til, eller? Joo. Mun ei kun muhtun sokkeit suikkuita opna forskrifta. Opna forskrifta skaukuita. Tällä vuosisettiin, että mennä mille hui tuhtamehtu, mutta tällä että man kalle lotti mi pääs pahtsit. Ja makka lotti mi pääs pahtsi. Ja harje muistelistan kovasti ja hui selkässä lohkona, jos se varis lotti hyvä pahtsi. Ja tämä mait miohkoimme tälle kun misettiin pajas. Tällä ninjellä sotti hyvä pahtsi vuotsa. Tällä vuotsa hyvä pahtsit. Ja mandit. Ilta tihtyy että täällä minä kirjoittaa auttomusas. Täällä iltan tihty. Mutta täällä on tihty, että jos ninjellä sotti pahtsaa akto. Tämä kohtaa riipaais kohtaa äärain lottin varrasit. Ja tjakta, jos ilhoitson edes moni tekee tsiukka, että alkaa riipaihti ääraalottin te tsiukka. Ja muassa huhtaa tänjälaakin manka ääraalottin paara. No tää oli hui sielläkkä tiehtua. Ninjellä sotti pahtsi huhtsana. Tää ikäkä pahtsi manjumussi. Täällä nukeura kivsiifas. Det här samalla sortaa lottit. Jäljellä meitä koulu, mä haljan koskallat. Mä millä päässä on pyytiä, mä en musta logiakin. Jäljellä päädä kaaritsi. Tällä kuitenkin nähty. Jäljellä se muotte päivi, kun sahta pyytit. Kun sieltä tulva, sieltä ollut rauni. Tehän itse lotti tohko puolta. Tätä kirjoittamatta. Ja meitä ei outelko tulvaa. Tällä se muhtuu njäättimus outelisen kolmas pyytään ja sahtaan pyytit. Ei lotti puolella johke satsai. No että jos milko miltä takapi muotisui pyyti ja logipäivikakka pyytit. Tätä muista liesaltis, että täällä saada päälle kaaritsi. Taas se pyyti ja muotti eräjaurin kaupit. Himana tjadahta. Ja no että tiellä vuosissa mä ouhtas että passe. Aiviltana mi vet rahpahtit outeles teitte arvevirollis kouluit. Pos outeles säikil pyytään. Vissotik kouluikussa pyytään. Ja tällä huitaa ja pirra kiilaaji ja ei jälkeen kuhkimähtsissä. Mutta tällä taas lahkosin. Mutta tällä tehälläs ja koulu koskalka sahti pyytit. Joo, ja juskeda, että makka lottikaka sahti pyytit. Tiende tälle talvanjuuslääsen tälle koalesi, fiehta ja punasuoressa. Ja miel kuasse pahtja punasuoressa. Tällä kauppalotti, me ruohtaa parpen. Kauppin. Ja vuojalla aakkesjälväs tekee ja luvakki paikkin. Ja miel kuasse pahtjanan tekkarit. Ja mi kohti tämän Donald Duck. Tämä miel paitsi. No, että tällä olisi kohteen sortaamaan, millä päässä tuolla spaatsit. No, että minä fäkte, että saat hauhtaa ei viljestä, että lottima pahtsuu, tjaktsa pyyttuu valde, tai fäkte minä päässä paatsit. Minä lottima aika. No, että tielestä tjokkaamaan, voi fäkte, että nuolekka
olta mille tuhtaa, opanas ikke tuhtavaksi meidän bygtund. Ja det tehdään se olkoon tuhtavaksi, että me suopavit. Ja mun mielestä hui päivin kulla, kun myndighet hängohtsytan vårjakt. Det kan muu suhtala. Det är lätt vårjakt. Det är lätt. Lodden mi tahpo va kiidas talve. Ja nuole tahkon alut. Kiidaa pohta Oulu manjil tappe. Oulu manjil kun mille häitän pyytimme. Mutta läkpuuri alle kohstan, alle kilve puostuut tieduit. Min pilva. Joo. Nyt jähtän se alkaa. Tämän Lodden lautakotyykö pitsi naapuri raportauta. Ja pohte, mä saattan täällä saani vielä saamitikkirälvi. Keittodan utstem on numme Maja Kristine ja Maja Manelem saamitikkirääriä. Ja man etsem jorkete daron kielinen mänga, men vustek bare siitem kiitet tiemme mideine barkame, ja dien mahtum juokame. Ja siitem ai kiitet kaiks ma tieke vuotame ja siitie dam jueket. Fortsette nå på norsk. Jeg vil ikke legge skjul på at vi har stor forventning til denne prosessen som vi endelig har kommet i gang med. Og jeg er glad for at Klima- og miljødepartementet er her, og at statssekretæren tidligere i dag har hatt møte og fått mye gode innspill og mye å tenke på og mye å følge opp, det vil jeg mene. Og at man har, og at det er kommet så mye folk til møte i kveld, og vi ønsker jo å høre innspillene fra dere som er direkte berørt, og som har sikkert mye på hjertet angående her. Og for oss fra Sametingsrådet så er det jo veldig viktig å få fram de direkte berørtes sitt syn, og at det her tas hensyn til når ny forskrift og ny ordning skal endres. Og det er jo da på høy tid at denne prosessen kommer i gang. Og det er fordi at dagens ordning og dagens regulering er utvilsomt i strid med samisk sedvane og urfolksrett. Den gamle ordningen den går ut, og nå er det allerede høst. Og jeg håper at vi klarer å komme til en enighet, sånn at man får vedtatt en ny ordning, og en ny og forbedret ordning frem til Lodden nå til våren. Sametingets plenum har behandlet en sak om Lodden i 2021, og der slås det fast at samiske sedvaner har en solid beskyttelse etter urfolks- og menneskerettighetene. Og Lodden er en kulturbærende samisk sedvane. Noe som også departementet har anerkjent. Jeg vil også si at Sametinget anerkjenner behovet for at all jakt reguleres. Men likevel så må den nye forskriften ta utgangspunkt i lokal tradisjon og forvaltning, og i overensstemmelse med samisk sedvane og urfolksrettigheter. Så jeg har jo store forventninger. Vi har store forventninger. Og vi må ha rammer som sikrer at den tradisjonelle samiske kulturutøvelsen som Lodden representerer,
føres videre til kommende generasjoner. Og ofte så opplever vi fra det samiske samfunnet sin side at argumentasjon i forhold til bærekraft brukes fra storsamfunnets side mot samiske tradisjonsaktiviteter. Og hvem det som egentlig har definisjonsmakt på hva som bærekraftig? Jeg mener at lodden ikke har et omfang som legitimerer en sånn der type argumentasjon, hverken i omfang eller utstrekning. Vi har jo hørt om den rapporten som har blitt utarbeidet, og jeg vil takke for det gode arbeidet som utvalget har lagt ned. Og det jo basert på tradisjonell kunnskap, og det representerer jo et viktig kunnskapsgrunnlag i etableringen av en ny ordning. Så jeg forventer jo da at Vitenskapskomiteen for mat og miljø tar hensyn til det her, det som kommer fram i rapporten, og de tiltakene som pekt på, når man skal da vurdere å gi noen form for konklusjon om hvordan statlige myndighetene skal sikre at lodden viderefører sin form, som kan aksepteres av dere, av de lokale jegerne her. Og så vil jeg også benytte anledningen til å minne på departementet om endringer i sameloven, som lovfester en konsultasjonsplikt for offentlige myndigheter i saker som vedrører den samiske befolkning. Og her det viktig at departementet gjennomfører konsultasjoner med lokale foreninger og jegere, hvor formålet med konsultasjonen må være at den skal være reell, men også det formålet må være at det skal oppnås enighet. Og enighet i denne saken må være en forutsetning for aksept for den nye ordningen. Og jeg håper og tror at den samiske befolkningen her vil og ønsker og vil benytte seg av den retten. Denne saken har jo pågått i over 70 år. Og bare det må være et tankekors og et incitament for å få til en ordning og danne et grunnlag for en permanent løsning som sikrer den folkerettsbeskyttelse og kulturutøvelse som lodden har. Og den løsningen må også sikre kulturell bærekraft for lodden. Så jeg håper jo da at statssekretæren som har reist allerede, og at dere i departementet kan gi en tilslutning til dette målet. Og jeg har som sagt store forventninger til prosessen, og til at vi kommer frem til en ny og forbedret ordning. Og vi fra Sametingsrådet skal følge saken og jobbe for at dette skal skje. Geito. Olukiihtuu. Saametikkiraazai ja mun juttiin tälle huivua, koska saametikkirille lämmäs pitään filmaa. Og det her legges til rette for Mai saametikkille pitt rahkaahto. her i kjernen av Sami, i indre Finnmark. Og når den meget rutinerte jegeren Isak T.H. Triumf gjør retur til land og tar med seg hagla opp til et skyteskjul innenfor lokkeendene der ute, da skjønner man at det jakt på gang. Tänään kun harjaren den kirjalodtimi. Tämä kaibieten, kun kirjaa vahta, täältä postverkkaa viivässä vuoro huittiskoara ja jurukoja. Men så var det jo bare det at problemet med det han gjør her i praksis ikke lov. For med det her kan han ende opp med å bli en kriminell
noe han og mange av hans sambygdinger ikke har noe forståelse for. Mikael tai mille te verrata kun pultia kaikki viinoapuit. Tällä ja vuorossa olko koulukäynnysmaasta. Tämä ei ole mikä mä niitä näin. Tiedä sai voi alkaa. Tiedä kohdassa ei näin nopea värpuolin säi. Vårjakt på ender er altså ikke lov her, og ei heller i resten av landet. Eller her i Kautokeino, hvor denne jakta fra gammelt av fortsatt praktiseres, er det lov å skyte totalt 150 ender på våren. Det hele regulert gjennom en egen forskrift. Triumf mener denne ordningen nærmest er et hån mot han og den samiske befolkningen. Tämä on pas hohtalotti ja koktelotti okta perässä. Ja tänne mun mielestä niissä on se tuossa tekos toakusti. No että kun liekko äle reageerin ja myndighet ei taka tehtiin. Jo alkaa tälle nohta niin että pääse nohta. De som jakter kan på avstand fortelle at her svømmer et toppanpar, eller fieta som det heter på nordsamisk. Triumf frykter at en slik kunnskap om natur og språk vil dø ut, for vårjakta er en viktig kunnskapsbærer. Dagens ordning, eller et totalforbud, motiverer ikke akkurat til læring. Tämä nuoret, ei tuosta mennessä pyytit, ja matse tänne ahpu ja nama ja visu ja tämä nohkaa det. Denne aktiviteten er kanskje heller ikke helt i henhold til lovverket, men for en som bor her oppe, så er det å være ute i naturen og høste av den på alle mulige måter både nødvendig, viktig og riktig å få holde på med. Så og med denne jakta, der Triumf mener myndighetene bør låne øre til lokal kunnskap og erfaring. Ei se valdi kalki kähteli on miimait amikal kalki pyyti chakcha äkki killa. Ja tanta häitäkä koulukäynnissä. Tää pin hoktukin mi pyytä chakcha, tää pyytä killa. Tällä kun kaunaan olkussa vuorosi ollut ja mun mette ändinä ollut ja että tää ei hunnun lotti. Vaikka vi patsi killa. Kaffe smaker best ute. Best er anna på våren. Det er kun da fuglen egner seg som matfugl, mener Triumf. Og når man altså erfarer at vårjakta ikke er noen fare for bestanden, så kan han ikke forstå annet enn at myndighetene lar denne samiske tradisjonen få oppleve en ny vår. No mutta lego arpivierrulle tänne iltuisi häikitä. Ja tänne huitehalle se lotten. Tänne mun jahka tänne puhtehalle mus viisutin kun saami pyytevuukiko. Eikas. Aika loitsi pohti lottiista. Ei kullu. Minä hui kiihtyvät, kun saami tekili rahkaan tekar filmaa. Me hui selkäsi muistella tän lottumapirra. Missä veel panka lokaltalli. Mutta mun juttusin, jos mi valtet hauhtu 5 minuuttia päässä jutsi ja vaatsili vähän ja porra valte vaffele ja kaafe. No mi valte 5 minuuttia. Joo, det on att saani Lotten saara vai Ellin saara Eira, lägi porra.
Kuuluuko? Voi äkitä. Voit mä siivni, kun tappi tjujjumme. No kun liivlokai. On mun aika siivnit. Järnä motsi kun voit kerta tahka joita. Mun ammalle Ellen ja Saraira. Mun jodi hedji. Ofta perusteelliservice. Mun ammalle Puorri. Tappele maittai muuta ära Sturelahtu. Mun aina maituurille tjotston, mä myöelkin on nyt. Eli Sturelsmelde, Puorris. Tappele Juhan tekille Varelahtu, tjotsot. Ja Juhan ändrat. Sven Ole oppi tjohkalle Sturelahtu. Längä muuten aina puhkikelmelde. Joo. Puorri, tällä takkare perustajia organisationer. Millä aansouvon patses kohtiakin aiki. Ja tällä liitti tjohket perustajia mellahtut. Det kovaa mitä söi, no, det var sama. Kun vielä kovvi juvon mannan tjautja Höykisynnäs kauppukis. Mun on kovvendien. Mutta siellä punaisuudessa. Tällä lodtiin mä mieh paitsi, mun kuhin paitsi. Tän tihtiko mihin muhkikälläris lätiä lodtiin johonkin kiita. No tänne mun kuhin puoladien punaisuudessa. Vaikka tällä tämä mikä kysyn pyytit. Tällä perustajaorganisationer tahti Puorri. Tällä Brönnösön registeri Tedihovan, tämän frivilligt centrale registeri ja missionska organisationen on maailman toppe. Tässä särville tuolla jahkitjohkimit, Maljen Stura, jännälle mun tappede. Itse kaavsilokin mellahtulet, tämän service. Tässä itse vielä lämpö mellahtu, ja kun mun aina ollut taas puhtan veikkailla, että huisi sama. Sitten vielä lämpö mellahtumis. Särvi ulmil lähte. Parkatanalla ahte saami arviyrreslodden säilu ja uudanahtujuvo. Tän tihti kun länuute hallas min servolahki, min kulttuuri, min almuki. No, missä vähän toi mä lämmistyske. Teit mani musaikkit. Ja tankiida kyllikke. Ja me lähti tjohkimaan nukun lämmäsoudella maittai. Ja toppele niin huijolu mantan jäki pyyttu pirra min lämmäs te lottima. Min lämmäs meldi rahka ja me takkar kaarta. Mä ei muistella makkar jaurin monniit lottit. Mannan kiida. Ja tahpuva me juokamiset met rahkiit sälkkamusa. Mutta manna ei patsil paahti tämä tahpuva. Tani karra vahtsun ja kotsihämmi. Ja kun ofta nissen olmu pissekke, kili vaatsimme kirtaat. Olkunta liikel kaski jäike. Kun tämä pissihuvui ja jerrojuvui, maittonkin staappe vatsat. Ja kun tälle päärmannit, vaatsimme tunni tappe. Ja taht pala huvui ja se on lämmäs lottimme te. Tän oktavuosi olkun. Teikä lourui mannoin patsil paaftit. Ja me färtimme rahkeita kar pressatieta osa, mas misi äimät. Mästä, jos misi rikti kaipiti, me lokaim kojate. Färtimet pissiit ja patsil kehtsän vaksuma. Tänne kun missä lopalas lotten. Tjäit. Houri opa ilkat, kun nukuhkasega manna, että olmot. Kaikki vuornuhuvut maitelle vaatissimme toppe olkun.
Tiedän min Charles. Mas mikä ei pidä tehdä bessuudet vaksun. Kodali alle patselkähtsän vuotta. Ja velko me vuodimme tämän kullaa, että maana lekki ballan hirmatit, kun kulli tai pultti ei perra. Ja tiihtäjät vaannemat soit lottemme. Mutta oppele sammas pulttia, että faktimme. Ja sätti alle ilkan jolkut. Ja tihti missä vuodi ei Charles. Nu bära, mä millä parakan tälle, millä rahkan takia sälkkaamussa. Tänne lotten ordnikin millä lämmäs. Millä mannan kidadan, challan. Tahon mä mies vuodessa, tälle nuku lohki 40 pennen tämän challossa. Stiurille lämmäs vähän vähkin tänne parkkus tämän challimis. Ja millä te kehtsän tämän. Kehtsärän ordnikin millä lämmäs lotten och tuodesta appe. Ja puhuttiin tässä sälkkaamussa. Mun en huomannut ollut, tänne kun tahti niin suulimies valtaessa muistella te ämppo tänne sälkkaamusapirra. Mutta vähän färkninkä väl lasiihtan min särvi nama. Tällä puolri. Tässä oudolta juon, että muistelu silkijuon mitä puolrille. Teillä muhtin lagan kova, takar puoris. Tällä fjälloilla rahkaluvun killar. Mä saan lottimanna jännelaakin piutujuvu. Mun kall muistan aitsarohki, kun laavi hohka tänne puolrivirra. Ja tämä fanas tilja ala tahki puoli. Mä jäämme tälle piutimi outolla säikki. No mun ei kalle ohpis sieltä. Ja tällä takkare, kun muistelun äsken, mä tälle Pitson fjälloilla. Ja jollakin teko tsihkujuun toppeli killar. Kun lottimanna säteet hänkassa ja mahui tjaupat. Ja täyskin miete sahtan valdi ja te antan porraamuksen. Mies toaka ei porrahtan lotti. Mies toaka samalla kun lähkähti lopallatsat pyytä luossa, sommestitan ja luihtit. Saitte kaikkuutan jälni, mutta silloin te hallis, tällä kun pääsen stoakat. Lähkähti jollakin pyytä luossa. Mi pyytä lotti, tämän titumi hallitan perkkuporrat. Tällä mikki on auto ja tarpsas. Ja tähän namma puolri, mannessa mi valjimme tämän namma. No, täällä just tämän tihteko. Täällä on arbevirulles. Tämä mi parkat, tahkat, loddet. No kun puolri lämmät muistella, täällä hui saami tahpi, lodden ja hui kulttuurkoddi ja arbevirulles. No tänne tässä niin puolri valjuun. Tänne organisationi särväi. Kun muistella den oludan min perustumipirra. Ja äsken mun lohkempeltän vaksuma. Tällä hui vaivi. Tän jutsi lähtee saami manna. Tällä paha tahki. Mästyön reisku rekada. Kun pitju keskami. Tällä lopi hämmä. Tällä lopalles keskama niiden saami maana sänkka. Samalla atselle ilkama jutsi, että lodden vilma hui saami verru. Teikil lopalles millä paha tahkit. Vaikko vi lopalles pyytit ja etsimme mielessä. Tahktan huirekta. Kun me haakkaisimme pemmu, nuku millä harjanan jo aikki tjada. Tässä meldin suuliskum, millä puolri mellahtu ja puolri joutu challan tänne sälkkaamussa. Och maittajan saami mähtsäsen särviuttas. No mun atna saani tähtä ämppo muistelevan min sälkkaamussa perra ja min tahtu.
Hallo, ja. Jeg får vel ta samme strategi som Johan Henrik med rapporten. Tar det på norsk for at jeg liker å prate direkte. Så har jeg kanskje om hva som blir sagt. Jeg får også sette på noen slides her. Da på de. Vart nu här. Ja. Det blir väl en liten repetisjon fra det møtet som vi hadde i morges med statssekretæren. I går når Espen ringte, så sa jeg til han at i og med at jeg skulle kjøre fra Alta og hit, at det var en liten hjemmelekse på tur hit. Og det var å se de endene vi har lov å skyte nå, for nå det jaktsesong. Ta og se, følg med på vannene hvor mange ender dere ser. Det var i går, og i dag morges når vi hadde møte, så spurte jeg da hvor mange de hadde sett. Og svaret var, som vi vet, 0. De har ikke sett noe. Men det nå jakta foregår, ikke sant? Mens vi sitter her. Jeg skal bare si noe kort om lodden, hva det innebærer. Det har vi jo hørt nå, Johan Henrik og Liv og Line, og de har egentlig tatt det veldig grundig, så det blir på en måte repetisjon, det gjentar det her, men lodden har lyst til å si noe om ordet lodden og hva det innebærer. For det første så er det jo samisk matkultur, det har vi vært inne på. Og så er det samisk språk. Det er knyttet mange ord og uttrykk som er knyttet til lodden. Men selve ordet lodden forteller det at det er en gammel tradisjon, eller det er så gammelt at det er knyttet til språket faktisk. At det er et eget ord for det. Vi bruker lodden kun om ender. Og det er knyttet til en årstid. Og lodden, det kommer av ordet loddi, som betyr fugl. Og vi bruker ikke det uttrykket på andre fugler. Det er kun på ender vi bruker det til. Og det er knyttet til det uttaket som skjer på vårvinteren. Og så er det knyttet til joik. Vi vet jo det at når du er på fjellet og har naturen for deg selv, det er da du er i det kreative hjørnet. Det er da joiken lett kan komme til deg og kan oppstå. Og så, ja, det er gamle historier om dine besteforeldre, foreldre, hvem det måtte være, som har brukt de samme områdene hvor du nå sitter. Så er det samisk selvhevdelse, og jeg nevnte tilhørighet og historie. Levesett og kortreist mat. Det er jo samisk matkultur. Og så ikke minst så er det overgangstid etter en lang vinter. Vi har som kjent ganske lange og mørke vintre her. Og når
våren da kommer som en overgangstid. Da er det den her formen å bruke mehzi på, som står veldig høyt hos oss. Og hvorfor har vi lodden i trekktiden? Det sier seg selv. For at Anna er feit. Det kan vi se på bildet her. Den er full av tran. Og det er nettopp det vi er på jakt etter. På dette tidspunktet er det enda lenger til hekketid og yngletid som det refereres til, og som vi hvert år blir påminnet om. Det følger samme prinsipp som andre fornybare ressurser. Som bildet viser så er det gjeddefiske også om våren, for da er den best. Vi bruker soiden som uttak av sendagress. Det er også en periode for det. Eget ord for det. Nå. Det kaller det åpen. Det er den som gikk i dvalen. En varm. Ja, jeg ville vel ikke at jeg skulle vise de bildene her. Men allikevel, jeg kan jo egentlig fortsette uten å bruke slide. Jeg var inne på morien. Det er også et ord. Mori, bær. Det er sesong for det også. Hvis du googler på blåbærsesongen, så er det i midten av juli og ut i august. Det er det som er blåbærsesongen her i Norge. Men det er det ikke her hvor vi bor. Her er blåbærsesongen i slutten av august, begynnelsen av september. Så hvis man skal dra paralleller på hvordan lodden betraktes i forhold til morien, så ville det ha vært at vi skal plukke blåbær i midten av juli, uansett hvordan det ser ut, om det er moden eller ikke. Og hvis vi sier at den ikke er moden enda, vi må vente til slutten av august, så blir vi kriminalisert. Vi blir ikke trudd. Videre, det er vanlig matkultur det her blant urfolk i arktiske strøk. Det var liv inne på. Forvaltningsmodellen avhenger av art og ressurs. Utnyttelse eller benyttelse av de ulike ressursene er ikke konsekvent. For eksempel følger ikke forvaltningspraksis samme mønster for lokale ressurser, som trekkende fugler som det her er snakk om. Det er klima og livssyklus for ender som gjør at vi må vente over vinteren før uttaket kan skje.
Og da vi over til neste, som vi også var inne på, at vi må benytte oss av ressursen når den anses som mat. Begrensningen for uttak. Det årstid, klima, lysforhold, snøsmelting og flom og varierende værforhold setter naturlige begrensinger for uttak av and. Det ikke sånn at vi ligger der i ukesvis og skyter på ender. Det sånn at vi på jakt etter mat, og når vi får den ene eller 2 middager til våre gamle foreldre eller besteforeldre, som vår matkultur, så vi det vi egentlig på jakt etter. Videre den begrensning i seg selv at den minoritet av en minoritet i Norge som benytter and som matressurs under trekktid. Det ikke sånn at alle samer gjør det her. Det bare en liten del, og så det veldig i et begrenset område også. Uansett hvor mange av oss som ville finne på å bruke and som matressurs om vårvinteren. I seg selv det en begrensning. Og så det prinsipp om hekketid og yngletidsfredning heter det, som det legges opp til. Den tar ikke hensyn til vilkårene vi har her i nord. Og nå har vi jo vært i sånn klimaseminar i dag, hvor de fortalte akkurat nøyaktig hvordan klimaet forskjellig her i Finnmark og til resten av landet. Og utgangspunktet for prinsippet som det legges opp til, og som det vises til, det blir totalt feil for oss. Av 2 grunner. Eller flere grunner da. Det ikke hekketid på det tidspunktet slik det hevdes. Hekketiden kommer langt, langt senere. Og and betraktes ikke som mat om høsten. Derfor blir det ikke dobbeluttak av stammen. Så den samme stammen som vi ikke får ta ut under trekktid, den tar vi heller ikke ut om høsten. Så med de begrensningene som har vært under prøveperioden, som har vært hittil, det betyr i praksis at and som matressurs blir tatt bort fra oss. Det samme som å si at and, det ikke noe for dere. Det bare noe vi lenger sør kan benytte oss av. Og det for at hvis ikke vi kan bruke and om høsten, og ikke heller om våren, det ulovlig om våren, eller vårvinteren da. Og så betraktes ikke det som mat om høsten. For at når ungene lærer å fly, og lenge før de betraktes som mat, før de blir tjalakan, som vi heter på samisk, som vi kaller det for samisk. Du kan sammenligne det med rød kalv om høsten, som ikke egner seg som mat. Når den får vinger og flyr, da den reist herifra, og vannene blir til is. Og så det her med at de begrensningene, hvis vi skulle videreføre det på en måte, så betyr det også at deler av samisk kultur blir fjernet i Norge av prinsipielle grunner.
med fokus kun på matbehov fra gamle dager. Sånn som bestillingsbrevet var til VKM. Det vises kun til matbehov fra gamle dager. Er det nødvendig, er det nødvendig å skyte ender? Er det nødvendig å ha kortreist mat? Ja, hvem er det som skal definere det? Er det for at vi sulter i her? Nei, det er ikke det. Er det trivselsfaktor? En av grunnene til at vi faktisk bor her. For det er ikke mange som... Vi vet jo at det er ikke store folkemengder her akkurat. Og vi er i hvert fall ikke en trussel for andebestanden, selv om vi er gode å spise. Men så gode er vi ikke. Så hva er det vi ønsker da? Vi ønsker en forståelse. For hvordan klimaet påvirker livet både for mennesker og dyr her oppe i nord, og at det er klimaet som legger premisser for hvordan ressursen forvaltes. Livssyklusen til Anna, eller ender, gjør at ting forskyves her på en måte. Når hekketiden er sen, og vi får andeunger fast i garnet sent i august, når det er klekka, eller starten av september. Så forteller det at vi må vente til over jul før vi kan ha uttak på det. Og så vil vi ha forståelse, eller at vi ønsker en forståelse. Det er ikke noe vi kan kreve, men det er noe vi ønsker. At det handler mer om bare et uttak av viss antall ender. I tillegg så ønsker vi tillit. At vår forvaltningsmåte er bærekraftig. Men for å ha den tilliten så må en forståelse være i bunnen. Og så må vi ha en tillit til at vi ikke er trussel for våre egne naturressurser. Det er ikke sånn at vår kultur er en trussel. Men det er veldig ofte at det er vår kultur som blir skadelidende på grunn av andre ting som skjer i verden. Som Liv også var inne på i sted. Og så ønsker vi aksept og anerkjennelse. For samisk kultur og levesett. Og så ønsker vi en anerkjennelse og aksept at det ikke trenger å være ekstra restriksjoner for oss her. Enn det er på nøyaktig samme andestam som er jaktbar i resten av Norge. Til og med i sted under morgenmøtet så kom det, hva med om dere får skyte kun hannfugler? Og da var mitt spørsmål, hvorfor skal vi det? Hvorfor snakker vi om restriksjoner da? Når vi tar uttak akkurat av den samme stammen som skjer lenger sør i landet. Er det sånn at det er sånne restriksjoner i resten av landet? Og da var svaret nei, det er det ikke. Det gjelder kun for oss. Og da er spørsmålet, er det en aksept og anerkjennelse av vår kultur? Det er et spørsmål. Jeg nevnte det at forståelse ikke kan kreves. Det kan forventes. Så når vi går ut av den døra her i kveld, så forventer jeg at det er en forståelse som ligger i grunnen. Så hvis ikke vi kommer til en noenlunde akseptabel løsning på det her, så er det ikke forståelsen det skorter på, men det er viljen.
Og det kan ikke vi gjøre noe med. Det mye vanskeligere å slåss mot prinsipper og holdninger enn det å skape en forståelse. Så det bare en liten påminnelse når vi snakker om prinsipper. At hovedprinsippet i ILO-konvensjonen nummer 169 urfolks rett til å bevare og videreutvikle sin egen kultur og myndighetenes plikt til å treffe tiltak for å støtte dette arbeidet. Norge ratifiserte ILO-konvensjonen i 1990. Takk for meg. Hallo, me kiihtit Elli Nilsuudelle. Ja tulee Finnmarkku, mä olen miekalka tjäjit teillä lokallallat. Einar Asbjörnsson. Ja, Borehket, Båkaide, Monlen Einar Asbjørnsen, ja Monlen Jode Hedji, den Metsa, Jaukko, Fefos. Resten det skal jeg ta på norsk, men det veldig hyggelig å være her i Kautokeino kveld, og jeg synes det har vært mange fine innspill til denne prosessen om lodden. Det bildet dere ser bak meg synes jeg en fin sånn montasje som illustrerer godt det vi holder på med i Finnmark og har gjort i veldig lang tid. Det helleristninger fra Alta som viser både rein med kjøttfulle deler, og det viser jegere og fiskere som prøver å fange, om det antageligvis laks, og vi har også bilder av elg og bjørn og hare og fugl på de helleristningene. Og bildet til venstre viser jo da noen jegere i Kautokeino, som med dagens utstyr på mange måter litt ulikt utrustet, men samtidig så kjernen i det man holder på med, den veldig lik. Vi holder på med det samme som vi gjorde for 6000 år siden. Det at vi jakter elg og fisker laks og skyter ryper og ender. Og folkene de samme, og viltet og fisken de samme. Og FEFO, vi satt til å forvalte i Finnmark på vegne av Finnmarks befolkning. Og Finnmarksloven, det rammen for vår virksomhet, og formålet det å legge til rette for at grunn- og naturressurser i Finnmark forvaltes på en balansert og økologisk bærekraftig måte til beste for innbyggerne i Finnmark, og særlig som grunnlag for samisk kultur, reindrift, utmarksbruk, næringsutøvelse og samfunnsliv. Vi både en vanlig og en uvanlig grunneier, for vi eid av folket i Finnmark. Vi styres av folket i Finnmark. Vi har 3 som oppnevnt fra Sametinget i styret vårt, og vi har 3 fra Troms og Finnmark fylkeskommune. Vi selvfinansiert, vi mottar ingen offentlig støtte, vi skal driftes over de inntektene vi har. Og i tillegg til Finnmarksloven så må vi, som alle andre grunneiere i Norge, forholde oss til alle lover som gjelder i Norge. Vi har ingen myndighetsrolle, men vi skal også ivareta samiske rettigheter
Og vi har alltid reindrifta som høringspart der det aktuelt. Så har vi noen lovpålagte oppgaver som går særlig på rettighetskartlegginga. Og til forskjell fra tidligere så blir nå overskuddet i Finnmark framfor å gå til Finansdepartementet. Når det gjelder lodden, så har vi en rolle i forskriften. Vi er gitt en rolle i å tildele jaktkort, og da under vilkår av at brukerne skal ha betalt jegeravgift, og de siste 5 år har vært og fortsatt være bosatt i Kautokeino kommune. Og vi er tildelt en rolle om å fastsette endelig jakttid sammen med Kautokeino kommune. I praksis så foregår det slik at vi spør kommunen når jakttida skal være, og så setter vi jakttida etter hva Kautokeino kommune sier. Og vi skal utarbeide rapport som sendes til 3 forskjellige myndigheter. Når det gjelder rapporteringen, så mottar vi fangstrapport fra jegerne. Vi utarbeider rapport til både statsforvalteren, fylkeskommunen og Miljødirektoratet, og det går på antall jegere og antall felte fugl av hver art. Og i tillegg så skal rapporten første år og deretter hvert 5. år inneholde en redegjørelse for hvordan lodden bidrar til å opprettholde samisk kultur. Og der har vi i stor grad lent oss på kommunen som har utarbeidet de rapportene. Fangstrapporten som vi får, den er jo veldig lik det som ble vist her fra Miljødirektoratet tidligere. Tilsynelatende så er det toppang det felles flest av. Antallet er godt under 100 de siste årene. Vi ser at antall jegere som driver lodden har vært ganske stabilt, rundt 100. Kanskje det har gått litt ned nå de siste årene, i hvert fall i forhold til antall jaktkort. Og så har vi tatt med en figur her som viser hvor mye ender som jaktes på Finnmarkseiendommen i henhold til våre rapporter, og det er hele Finnmark. Og det er ikke tatt med lodden, og det viser jo da at det er at antallet her varierer fra 60 ender til litt over 100. Jakt på ender i Finnmark er ingen stor aktivitet i det store og hele. Og fra Kautokeino så ser dere at det er veldig få ender som er rapportert. Dette handler da ikke om vårjakta. Tilbakemeldinger vi får fra jegerne, det er, som har vært nevnt her mange ganger tidligere i kveld, det er at kvotene er for lave. Man oppnår ikke 1 middag til familien. Og vi har også fått innspill fra jegere som synes det er dyrt eller uforholdsmessig høy avgift når man kun skal jakte lodden og kun på 1 eller 2 ender. Og det er det eneste man gjør av jakt. Vi får innspill på jaktbare arter. Det er som nevnt før her i kveld, får vi ofte tilbakemelding om at det ikke er noen tradisjon for å jakte på stokkender. Og at man tradisjonelt fanger andeparet, slik at ikke maken blir igjen. Og så får vi forslag om faglige tilnærminger, som for eksempel sett-an-skjema, i forhold til å kunne vurdere bestanden av hvor mye ender som er. Vi får tilbakemelding om at jakttida er for kort, og at tradisjonelle jaktområder må tas med. Og at det er for høyt jakttrykk på enkelte områder. Og så får vi også tilbakemelding fra jegerne om at de føler seg kontinuerlig overvåket av oppsynet. Våre erfaringer, kan vi si at ordningen er tidkrevende for oss. Det er sett i sammenheng med det andre vi forvalter på Finnmarkseiendommen, så bruker vi uforholdsmessig mye ressurser på å forvalte jakt for ca. 100 personer og 100 fugler. Kravet om bosatt 5 år i kommunen, det medfører ekstra administrering. Og i den grad det er flere jegere enn det er kvote, så innebærer det trekninger, og sammen så gir det her mye administrasjon for en relativt liten aktivitet.
Det utfordrende å tilpasse jakttida innenfor den jakttidsrammen som gitt på de 10 dagene, og den det kommunen som setter, men vi nødt for å være veldig klare når den blir satt, for da skjer ting fort. Det viktig å tilpasse jaktkortordningen til jegerne og få digitale løsninger og gode alternativer der, så det mest mulig rasjonelt. Og så registrerer vi at det fremstår som utydelige eller uklare myndighetsforhold. Men når vi rapporterer både til statsforvalter, fylkeskommune og miljødirektorat, burde det ha holdt at det ble rapportert et sted, og at det var tydelig. Ellers så har vi spilt inn tidligere at det behov for å ta inn vårvinterjakt på ender i jakttidsforskriften. Det spilte vi inn før revisjon av siste jakttidsforskrift. Og det behov for å tilpasse jaktåret, slik at også lodden kan inkluderes i nylig avsluttet jaktår. I dag går jaktåret fra 1. april til 31. mars. Det flere arter hvor jakta sklir over i nytt jaktår, for eksempel rev og bever. Og vårjakt på ender blir jo tilsvarende. Jakta skjer før hekking, men den skjer etter at det blitt et nytt jaktår. Så hvis man skal bruke statistikken mest mulig, så burde den kohorten følge før hekkinga. Det behov i forhold til ny forskrift, eller det fremtidige arbeidet med vårvinterjakt på ender, og få en ny faglig vurdering av kvote, arter, om det kan åpnes for også jakt på huender. Og behov for rasjonelle ordninger som gjør minst mulig administrasjon for oss som grunneier. Vi en liten avdeling med masse elg og ryper og laks og innlandsfisk å forvalte, og det viktig at vi også andejakta rasjonell. Og det også behov for å adressere kostnadene, for slik det i dag så vi økonomisk selvfinansierende, og i dag så finansieres andejakta av andre brukere. Det koster ingenting for lokale jegere å få ut et jaktkort, så i dag så blir det her finansiert av de som løser andre typer jaktkort eller festeavgifter. Og så det behov for presisering i en eventuell forskrift at lodden kun kan skje på Finnmarkseiendommen dersom det vi som skal tildele jaktkort. For det ser som tatt som en selvfølge i dag at alt sammen Finnmarkseiendommen, men det finnes faktisk privat eiendom. Det viktig at det eventuelt presiseres. Ja, og så det spørsmål om det behov for årlig rapportering og evaluering hvert 5. år til myndighetene, eller kan det ses på? Ja, det var våre innspill. Takk. Joo, olukihtu Einari. Teille Lotti Ällimil Finnmarkus Dag Järsta. Ja tämänilko tälle lämmas te mi valtet ja saalas odjo puhut kommentaareja ja aivilit tämän olemaanmanilla, että aines Charlie huulustan pottukaata. Ja, alle sammen, takk for at vi fikk komme her. Vi fra Norsk Ornitologisk Forening. Nå heter vi BirdLife. Det var mye ris å få. Det ikke uventet. Vi en interesseorganisasjon for folk med interesse for fugl. Og i en sånn betent situasjon som her, så faller det mange ord. Noen faller i sin egen urimelighet. Mitt navn Dag Gjerstad. Jeg bor i Navotna, som alle sammen vet hva Et område som store deler av vårsesongen befolkes av reindriftsutøvere fra Kautokeino. På norsk kaller vi det Kvænangen.
På Meänkieli heter det Niemenaika og Kesari. Vi har arbeidet med fugl i veldig mange år. Og hvis vi ser på lysbildefremvisningen her, sånn. Så representerer vi BirdLife Norge, som en interesseorganisasjon. Vi ble stiftet i 1957. Vi arbeider med bevaring av fuglearter og leveområder sentralt. Vi har 13 000 medlemmer, 14 ansatte, og vi har fylkesavdelinger i alle norske fylker, og 52 lokallag. BirdLife Finnmark har 500 medlemmer. Vi en hurtigvoksende organisasjon. Nesten 1% av Finnmarks befolkning medlemmer av BirdLife. Vi utgir tidsskriftet Lappmeisen, som kommer ut. Vi har en egen stasjon på Slettnes. Vi har ringmerkingsaktiviteter flere steder, og vi har masse flere medlemmer i Kautokeino kommune. Finnmark det viktigste fylket for de rødlisteartene som snøøgle, svarttann, sjøåre, havelle og brusfugl, for å nevne noen. Vi også medlem av BirdLife International. Disse fuglene våre som vi snakker om nå, de reiser veldig langt. Svarttann reiser langt. Vi kan se det på toppann. Toppann jo en sentral art. Vi har drevet aktivt med ringmerking av toppene. Alle toppene fra Kautokeino borte nå, som det ble pekt på i sted. Sammen med andre arter. Disse toppene befinner seg i Storbritannia. De befinner seg i Sør-Europa, de befinner seg i Baltikum. Når toppene reiser tilbake igjen til områdene, så kommer de blant annet til Kautokeino. Men de kommer også til Sibir. De kommer til finsk Lappland, til Enetøkio. De kommer helt bort til Kvitsjøen. Så toppene en art som sprer seg voldsomt. De toppene vi ser her under isløsningen i mai eller juni, det ikke sikkert at det toppene som skal hekke i Sápmi. Det toppene som kanskje skal til Sibir. Kanskje de her bare en kort tid. Så husk det når vi ser toppene våre, når vi ser sjøåren, når vi ser havelle, så ikke det nødvendigvis arter som skal hekke. Det kanskje bare arter vi har hit en kort tid av året. Det det sånne forvaltningsmessige ting som vi alltid må ta med oss. Derfor BirdLife Norge med i BirdLife International som en stor organisasjon med 5 millioner medlemmer. Med egne avdelinger som jobber med fugl rundt omkring i hele verden. Og det basert på at fugl en trekkart. Vi har drevet kartlegging av en masse fuglearter rundt omkring i Finnmark, og vi har ganske god kontroll på hva disse artene gjør. Vårjakt. BirdLife Norge aksepterer en bærekraftig jakt. Det slik at veldig mange av BirdLife Finnmarks medlemmer driver også jakt. På elg og på bærekraftige fuglebestander, som grågås, som stokkan. Stokkan veldig godt. Trenger ikke nødvendigvis å spise de i Haugesund. men stokkan ingen dårlig mat. Det faktisk den arten som, vel jeg vet ikke hvor mye stokkan du har spist, men jeg har spist ganske mye. Stokkan en art som i høyeste grad kan beskattes. Det også en art som en av de vinnerne i Finnmarks fauna. Grågås en vinner, jeg rister på hodet. Det en del fuglearter som vinnere, og stokkan en typisk sånn art. Så BirdLife ingen organisasjon som nødvendigvis negativ til jakt. Men vår jakt ser vi som problematisk, fordi vi tar ut de produserende individene. Vi har hørt i dag, ved en rekke anledninger, at dette en vinter-vårjakt. Husk det at hvis du tar ut et individ av et brudepar på 2, og du skyter det i mai eller juni, så det stor sannsynlighet for at det kullet
det paret, de fuglene ikke vil produsere det året. Det ikke slik at de vil automatisk hoppe over til en ny partner. Så det at det en vinter-vårjakt, hvor du tar ut et individ, en garanti for at du får en normal produksjon. Mest sannsynlig så vil du torpedere produksjonen det året. Vi vet for eksempel at enderen naturlig lager levetid sammenlignet med mange andre artsgrupper. Uttak av voksne fugler ekstra alvorlig. Høster ikke et såkalt lokalt overskudd. Det helt i utakt med allmenn argumentasjon for jakt. Videre ikke vårjakt et akseptabelt internasjonalt, blant annet i EUs fugledirektiv. Vern om fugle i hekketiden blant annet forbi-jakt. Jakt i hekketiden ikke ønskelig med tanke på forstyrrelse av hekketiden. For eksempel på en trueart som havell og bergan. NINA sine rapporter har vist at rundt 90% av fuglene forlater områdene umiddelbart når jakten begynner. Konsekvenser for mange ulike arter. Økt fare for ulovlig jakt, for eksempel på truende gjess som sedgås og dvergås, og omfattende jakt opp til 150 individer per år. I BirdLife så mener vi at det ikke lurt å spise settepoteten eller såkorn i mai. Det heller ikke etisk forsvarlig å avlive brudepar på bryllupsreise i Kautokeino og naturen. Ellers så vil jeg komme med noen kommentarer som jeg har gjort meg basert på det som ble presentert her av de ulike utøverne. Den juridiske presentasjonen som Line Kalek hadde var interessant. Det vi la spesielt merke til, det at det forvaltningsmessige perspektivet om fuglebestandens situasjon som avgjørende for hvilken type reguleringer vi skal ha inn. Så var det også veldig alvorlig at veldig mange av loddens utøvere føler seg overvåket av de som av samfunnet satt til å forvalte et regelverk. Vi finner det veldig betenkelig at vi har en konflikt her, og håper at det kan la seg løse. Det siste som ble påpekt også var en kritikk av metodene som vi ornitologer bruker når vi takserer fuglebestander. Ved bruk av tau og at vi skremte opp fugler på den måten. Det skal jeg ta med meg videre til de andre som driver og takserer fuglebestander for å se om vi kan endre på det. Men generelt ser jeg en ganske stor sånn mistillit rettet mot vi som da jobber med disse tingene, fra da aktive utøvere av lodden i Kautokeino, og det selvfølgelig veldig beklagelig. Utover det har vi ingen flere kommentarer. Jeg takker for at dere ville høre på et partsinnlegg fra en organisasjon som arbeider for fuglevern, og som naturligvis veldig stolt av det. Takk for det. Joo, ja mi saalasti otsut valtiotsekin kieltä, vaikka se Hansissa tsekin kieltä. Mä annan Birreinen mikrofonin. Okei. No, Hajube. Kiitos. Jeg velger å stotre på norsk nå. Det ikke mitt morsmål, men jeg skal prøve å gjøre meg forstått. Det veldig provoserende å sitte i salen og høre på siste taler. Han kommer og slår seg opp på brystet og forteller oss hvordan vi skal leves. For BirdLife en organisasjon som kjempestor, og det vi sier det det som riktig. Det utrolig provoserende å sitte og høre på han når han forteller det at 150 ender, det for stort uttak når vi vet at i Norge så skytes det 40 000 ender om høsten. Det fryktelig provoserende å sitte og høre på
at vi med våre 150 ender tar og ødelegger bestanden. Når vi vet at om høsten så skytes det ikke ender i Kautokeino. Og vi tar det overskuddet som blir igjen etter høsten. Hadde det vært greit at vi skyter de 8 ungene som svømmer, ikke er flyvedyktige og svømmer, tar ikke vi uttaket da og ødelegger hele kullet? Er det ikke mye bedre at vi heller tar det paret som kommer, i stedet for å ødelegge det paret og bli pålagt å skyte bare en av kjønnene som vi er nå, og skyte hannfugl? Så jeg beklager å si det, men hittil har det vært veldig, veldig gode innlegg, men det siste provoserer meg fryktelig. Takk. Kiito Parekt, mun ammalle Maren Benedikte Nystad Storslett, Timonen Sandike Ailes Anasarots. Mun olin kuin kiihti lagireggi kolett lagiron tämän tjohkima onne ja täällä kui tehalla sahte lappe paikalle pääs muisteli hedjen Vaasalusaita ja Lotte Nordemin ja bukti mahtsagait ja mihan var vuohdia tällä rams ja läin stora frustrationer åtna tilin. Mun me hallin kiihti Lotte nauti kotti tämän puoli korkuut sillä rapportamaille buktan. Ja bara kun minä tahkon läpi paikkaratsta. Ja mä itse äärää sahkavuori hommella lämmös huipuri sahkavuorut. Paikkarats minä uskee tout tai haastelusait. No, että mun halin te joatkin tarkilli, kun taht mahtsvuosa lähdeftimelle klima- ja miljödepartementet. Jag fortsätter på norsk. För som vi vet så har språk mye makt, og det kan også by på mange misforståelser, og det har vi også sett med alle de ordene som brukes. Blant annet Lodden, så må vi stadig minne hva det egentlig handler om, at det ikke er snakk om vårjakt, men det er snakk om andjakt i en tid som på norsk heter vårvinter. Jeg har lyst til å snakke litt om det her med videreføring av tradisjoner, og spesielt til den yngre generasjonen. Med dagens ordning så åpner det Gud for å jakte i de tradisjonelle områdene. Og for meg som har familiær tilknytning på sørsida av bygda, ville det vært veldig rart å bli plassert i noen andres families område for å jakte. Det er heller ikke lov til å jakte på alle de artene man tradisjonelt har jakta. Og man opplever også streng overvåking. Og jeg er redd for at de her tingene gjør at tradisjonene ikke videreføres til yngre generasjoner. Og med det så vil mye gå tapt. Vi mister først og fremst kunnskapen om denne tradisjonelle jaktformen. Men vi mister også kunnskap om artsmangfoldet, naturforvaltningen, etikken knyttet til naturforvaltningen. Det er mye språk som vi har hørt i dag. Men også denne relasjonen mellom generasjoner blir borte. Og i dag så opplever vi også at jaktformen kriminaliseres. Og vi har en liten sånn ongoing spøk blant barn og unge her i kommunen at lyden av helikopter, det er lyden av vår. Og det er litt, ja det kan være en spøk, men det er også litt alvor i det. Og jeg vil ta opp det her Liv Østmo snakket om å bli fratatt tradisjonelle praksiser, og hva det medfører. For som det er nevnt flere ganger her, så opplever man at man blir kriminalisert, og det gjør noe med både forholdet man får til de som kriminaliserer en, men også forholdet til egen tradisjon og identitet. Og vi har snakket om både tradisjoner og språk, men det er også et ord som jeg har lyst til å trekke fram, og det finnes ikke et godt oversettelse på norsk, men det er birgijokmi, og det betyr det å klare seg. Og vi kan snakke om det å klare seg, altså næring og overlevelse, du trenger mat. Men det er også det at du skal klare deg, og den selvfølelsen det gir å klare seg.
Og hva skjer med når denne Dogga Kapirik, eller det at du skal klare deg, blir sett på som noe kriminelt? Jeg tror det har konsekvenser for som jeg sa, både forholdet man får til myndigheter, men også forholdet man får til en selv. Så jeg har, ja, og en annen ting som ikke er blitt nevnt, det her med matsikkerhet. Og vi lever jo i en ustabil verden, det har vi jo sett, med klimaendringer, og det er også så viktig å ta inn det her med matsikkerhet. Men jeg har noen spørsmål da til Klima- og miljødepartementet. Jeg synes jo at vi er litt sent i gang. Sametinget har jo allerede behandlet det her i plenum i 2021, og det samme har jo kommunen kommet med denne rapporten i 2021, og vi er allerede i oktober. Men det får så være. Så jeg har et spørsmål om hvordan dere forholder dere til de innspillene som kommer lokalt, blant annet med den rapporten og det her folkemøtet. Hvordan vil dere følge det her opp? Blir vi å se en fast ordning etter det her? Er det snakk om noen innkrenkelser på høstjakta? Eventuelt forbud på høstjakta på ender her i kommunen? Og som det er kommet frem, så har ikke vi som både tradisjon og ser på også det som uetisk å jakte på tjuga, altså andre unger. Når man ser på det her med bestanden, ser man også på hvordan for eksempel utbygging av områder, vannområder, jordområder påvirker bestanden, og ting som forurensning av olje og plast, men også trålere, hvordan de påvirker bestanden. Og så har jeg et siste spørsmål om hvordan Klima- og miljødepartementet tenker å sikre samiske barn og unges rett til å videreføre denne tradisjonen, fordi at det kreves en viss form for stabilitet for å kunne gjøre det, men også at man må jobbes mot de forholdene som ligger rundt det her med råden. Jeg er nødt til å røyse meg og se det rett inn i øya. I verden for en frekk setning om verdensutsetning. Jeg blir utrolig provosert over at du sier at det er uetisk og uforsvarlig å avlive brudepar på bryllupsreise i Kautokeino-naturen. For en setning. Så frekt og så trakasserende. Vennligst fjerne setningen. Hallo, mitt navn er Robert Herta, og jeg har jakta siden jeg var guttunge på Vårvike, på Emne. Jeg vil spørre, er hovfuglen mer verdt på våren enn hovfuglen på høsten? Vi folkeskyter hovfuglen. Men på høsten så kan en mann skyte 300 hovfugler uten at det får noen slags konsekvens. Det er ikke dem også like mye egg som hovfuglen på våren. De hovfuglene som skytes på høsten. Takk. Navnet mitt er Sangon Aula. Jeg jakter på ender, jeg jakter på elg, jeg fisker og bruker mye tid i naturen. Når dette forbudet kom mot andjakt, så ble jeg en kriminell. Jeg er faktisk kriminell når jeg trør utenfor mitt hus og fer ut i naturen.
da føler jeg meg som en kriminell. Uansett om jeg har både, jeg trenger ikke fiskekort i Finnmark, for jeg bor i Finnmark, jeg er i Finnmark. Men skal jeg på jakt, da må jeg ha en dokumentmappe med meg. Og i dag sier de at alt skal gå på PC og sånn der. Men jeg har et spørsmål til dere. Og det har jeg trodd på nok så lenge, men jeg finner aldri svar. Det er lov å fære på havet når torsken er og gyter, og de kaller det for skrei. Det er lov å fiske laks når laksen er opp over elva og skal legge sine. Det er fullt tillatt. Tar ikke vi da noe, tenker vi ikke da at oi, vi kan ikke fiske det på grunn av det. Men det som er problemet, det er når vi skyter noen stakkars fugl. Jeg vet ikke om dere har spist det, men får jeg ikke andetran om våren, så er jeg syk hele det året. Tran drikker, og det er sunt. Veldig sunt. Så spørsmålet mitt er, hvorfor ikke forby oss laksefiske og fiske i Lofoten når de henter opp skreien? De skal jo også unge. Hvorfor er det tillatt? Jeg har funnet svaret. Det er penger, men andejakta er ikke penger. Så den norske stat, er det lov å melde seg ut av det, så er jeg den første. Ja, jeg kunne ikke la være å ta ordet. Og grunnen til at jeg velger å gjøre det, det er på grunn av at vi har ikke snakket om et tema som jeg føler veldig på. Og det gjelder de som er blitt tatt for ulovlig jakt. Jeg er en av dem som var 18-19 år, hadde vært på jakt med familie, med min bror, og det har aldri vært snakk om at det vi holder på, det er ulovlig. Jeg føler at vi er blitt forfulgt, og for 2 år siden så ble min sønn dømt for ulovlig jakt. Aldri før har jeg eid den dommen. Det var virkelig tøft å stå der. Og jeg følte at min kultur og min tradisjon, det var ikke noe verdt. Jeg har fått lov til å være med i det utvalget som har jobbet og utarbeidet denne rapporten. Sånn som vi har hatt det frem til nå, så har ikke jeg søkt om jakt. For jeg har mistet gleden ved å være på jakt på våren. Og det er takket være den norske stat og den koloniseringen som vi opplever. Så jeg håper virkelig at dere tar det her til etterretning og ser den tradisjon og den kulturen og den sedvanen vi har, at den er viktig for den befolkningen i Kautokeino. Og til BirdLife så vil jeg si, kanskje du burde ha lest eventyret om de 3 bukkene Bruse som drar til seters for å gjøre seg fet. Vi jakter ikke på høsten, vi venter til fuglene kommer tilbake og er fete. Takk. Salin noutotyössä saavin, mutta munat on täyttävä vastivi.
Ja, mitt navn Jan-Ole Bull, og jeg driver en del med kunnskapsformidling av tradisjonelle samiske næringer og kultur. Og det er bare å si barnehager, skoler og til og med på høyskolenivå. Og deriblant også lodden er en av temaene som vi er inne. Jeg må si at jeg har kjempeproblem med å fortelle en kommende generasjon om hvorfor det er sånn som det er i dag. For det er jo en del av, som det er fremlyst her, en del av vår samiske kultur og identitet. Og hvorfor er det frarøvet fra det samiske folk? Når det er sagt, så er det også viktig det her med å ha en identitet fra sin kultur. Og det har all forskning også vist at jo sterkere du er på din identitet, jo bedre vil det lykkes i livet fremover. Og jeg er veldig opptatt av det her med at det samiske identiteten bit for bit blir ødelagt. Og det er vanskelig også å forklare kommende generasjon hvorfor ting er sånn som de er, spesielt med det her loftet. Og så er det bare en liten kommentar på slutten her om det her med oppsynet, og det er jo ganske dramatiske måter oppsynet trives på. Med helikopter svevende over hustak, og de her spesielt barnehageungene, når vi sitter i kjelleren, så kommer helikopter snart. Hvor er helikopter? Og jeg har en episode fra sist vår, og det er første pinsedag. Vi er oppvokst i Myron, vi har gård der fortsatt. Og jeg var ikke hjemme akkurat da jeg var på tur opp fra Aspen, så begynte jeg å få telefoner, hva er det som skjer der med helikopter over hustaket der. Og når jeg da fikk dataen på hva som hadde skjedd, og så ruta på det helikopteret som da var oppsynet sitt, så hadde det stått nærmere 10 minutter over eiendommen der. Og det var jo bare flaks at blant at min gamle mor ikke er hjemme der, og ville blitt vettskremt av der. Så jeg synes det er litt dramatiske metoder som oppsynet bruker. Man kan gjøre det på en mer skånsom måte. Jeg er ikke imot oppsyn, men måten som det blir gjort på, den synes jeg ikke noe særlig om. Og jeg var på randen til å anmelde det, men det er jo kanskje ikke for sent enda, for det må jo være regler også for forstyrrelse av allmenn fred på helligdager. Og det synes jeg at man bør ta med i at man gjør det her oppsynet på en mer skånsom måte enn man har gjort til nå. Takk. Mun että sangen saanut jo ihan just haikutatsaa joita. Tää lohpa kähtin nyt lohpa ihtiöllä että karkamannassa. Skal vi ta en joik? Hun kun kiihtit ilmalle kohtale. Tanchosakin. Tätä maailman tehdään, että mitä ei perustu tarkkaukkuun. Ja mun mielestä perustuu mitä ei kun imperialistas. Tänä jahtan mun että valmiinta ehkä liktaan aina parempi pitäisi. Tiuske aikon kiihti maitteisiin kielä pohtanteihke minussa. Ja chai perustumi ja fuolavan min arpivirrui maimi manoutsmillet. Kähtsälan parkat. Teko asun ammuhu chiitsalo hiaki. Muht mun jahkan tällä en puarra säppuvaat. Tahmi
mun mielestä maailma purre tanokta vuosi lämmästä tarratsi tekillä ei alle hui purre tällä kun saamme tikki chaya puistora perustu ta hiles lämmäs nu ala mutta saamme tikki raadi mun mielestä alkurais kun mä se millä chohkinasta noutellaan birraiuski sonne lämmäs hui rehalle silloin kun se oli toutta taan arvioirun puures mun mielestä tuu saakka vuorohon oli chayahana ton pitchinich hui puures sisä asia kiihtuvan otsa muutui mun päällisten jutseltan ahkomi lähtäällä ja millä kun joita ollaan hemmelällä taas ja aikon tiuske viitäsä mun tällä kun mien laudikotti piämi johtui mun tällä jo lohkantana mi kähtseli tainamanna vihkuman kuukkaasa tainaas minne politiikkallis aikolat tai hilsän uhki mun saavana sikä mimman jispout pohtavalti manjel että tolvo viitäsä taan parkku tai niin kuin mun arvien parkku inokalaas vihkalta puaski ottaa jolkausa ja mohtalde aikse kähtseli minäts miltä februari hita saptaan ottamaan mun jahkan että parkku ipa pisaan mi verten pohti parkku hejemme rifti houtussa että tahto ajulek muu lohpasa niitä saut nähkit ja tiuske kihtään hui vaimoletsko lähti kullaan maimia puhumaan. Tenkte jeg bare skulle si noen avsluttende ord. Det har kommet en del spørsmål som går liksom mer på det vi kaller det materielle, altså innholdet i ting. Vi er ikke der nå at vi kan begynne å svare på det, fordi vi skal nå vi har fått med oss veldig mange klare tilbakemeldinger fra salen her i dag. Det har vi merket oss, bare skal vite det. Og vi kjører en ordentlig reell prosess på dette. Nå skal vi også motta VKM sin rapport. Jeg tror det er 9. november. Og da vil vi i hvert fall legge opp til at den presenteres. Og trolig blir den da presentert på en digital måte, men at det blir gjort på en ordentlig måte. Slik at alle får muligheten til å høre hva som står i den. Og så vil vi etterkant av det utarbeide et høringsforslag som da skal på høring. Og så er jo siktemålet å ha på plass en endelig avgjørelse i saken da før eller rundt 1. april 2023. Slik at saken er avklart liksom før, ja. Så det er bare så dere vet om prosessen. Og så har vi også mottatt liksom, altså vi skal jo i saken konsultere med Sametinget. Vi har også mottatt ønsker om at vi skal konsultere eller ha møter også med kommunen og organisasjoner. Jeg vet ikke da om vi får noe henvendelse om det, eller hva, men vi vil gjerne motta henvendelse hvis det er ønske om det. Så vi vet hvem som ønsker det, og så tar vi endelig stilling til det da. Men vi ønsker å ha en inkluderende prosess på dette. Og jeg synes det har vært en god oppstart i dag. Jeg vil igjen takke ordføreren og kommunen for det dere har stilt opp med og hele arrangementet. Og vi også ser litt frem til i morgen, hvor vi skal på litt befaring. Er det noe jeg har glemt da, Espen? Altså mer sånn formell karakter? Hæ? Nei. Da vil jeg takke for møtet, ja, og ønske alle vel hjem. Karen.